la oss her i Andenes idrettssal. Nå skal vi gå inn og se på hva folk gjør. Filmkrue. Hva det går ut på? Ja, vi filmer alt som skjer på scenen, og så får vi på storskjermen i restauranten, og så vises det i kantina og infoen. Og så lagres det for all fremtid. Nå holder vi på å lage teller opp mot busskantina. Ja. Og vi er klar. Er du klar? Ja, vi er klar. Vi gleder oss. Vi har nesten alt under kontroll. Ja, det gjør jeg. Hvorfor da? Fordi at det mange band, så vi blir kraftig og stemning og hele pakka. Gleder du deg til Rock Mot Hus? Ja, selvfølgelig. Hvorfor da? Nei, fordi at det veldig mange bra band som kommer. Uansett de har jobb, og at de aldri har fri.